Takk, president, og velkommen til statsråden i stortingssalen. I Hurdalsplattformen skriver regjeringen at den kritisk vil gjennomgå bruken av globale fond for å sikre mer effektiv utviklingsbistand. Ønsker regjeringen med dette å signalisere større bruk av NGO-styrt bistand? Statsråd Kristiansen Tvinnereim. President, utviklingspolitikk er å finne og finslipe de redskapene som skal til for at land med mye sult, stor fattigdom, kan nå bærekraftsmålene. Og da må vi også finne de beste medspillerne, de som kan gjennomføre utviklingspolitikken mest mulig effektivt, enten det er FN, globale fond, frivillige organisasjoner eller andre. Derfor er jeg veldig glad for at representanten Skau tar opp dette spørsmålet. Regjeringen har vært tydelig på at vi ønsker å fortsette å bruke de beste redskapene i norsk utviklingspolitikk, og vi skal sette inn et ekstra støt på avgjørende områder, på klimatilpasning, matproduksjon, fornybar energi, og vi skal rett og slett forene klima- og utviklingspolitikken. Og med det søker vi å treffe de av bærekraftsmålene hvor Norge kan bidra mest, og som har stort potensiale for å skape positive ringvirkninger, slik at vi kan oppnå resultater også på de andre målene. Men skal vi ha noen som helst utsikt til å lykkes med det, må vi sørge for å ha de beste samarbeidspartnerne. Vi må ha god kvalitet og størst mulig effekt av bistanden. Og representanten nevner selv to av de aller viktigste kanalene for vår støtte. For både de globale fondene og de frivillige organisasjonene kan vise til gode resultater, sammen og hver for seg. Og begge har, med nettverk og tilstedeværelse i enkeltland, vært meget verdifulle for norsk utviklingspolitikk over tid, og ikke minst i en tid med stengte grenser. Likevel viser evalueringer av bistanden at det er utfordringer knyttet til alle kanaler. Og skulle grundige vurderinger vise at midlene våre kan brukes enda mer effektivt, så mener regjeringen at da må vi tilpasse oss. I stortingsmeldingen om Norges rolle og interesser i multilateralt samarbeid, stortingsmelding 27 fra 2018-2019, varslet Høyres daværende utenriksminister en gjennomgang av bruken av fond som kanal for norsk bistand, med mål om å identifisere gode og effektive fondsmekanismer. Denne varslede gjennomgangen fra forrige regjering ble aldri gjennomført. Det vil regjeringen gjøre nå. Men det ligger ingen beslutning i en slik gjennomgang. President, forslag til beslutninger kommer vi tilbake til. Og de skal være basert på hvordan vi best mulig oppnår mest mulig bærekraftig vekst for verdens fattige og marginaliserte, og på hvordan vi når bærekraftsmålene innen 2030 og Parisavtalen på best mulig måte. Skau. Ja, takk, president. All utviklingspolitikk og bistand er betalt av folk flest, skattepengene våre. Og regjeringen Solberg gjennomførte flere tiltak for å sikre større målbarhet og også resultatstyring av utviklingshjelpen, slik som reduksjon i antall avtaler, etablering av en resultatportal. Og i Hurdalsplattformen står det ingenting om slike tiltak. Vil utviklingsministeren fortsette arbeidet med å konsentrere norsk bistand, og også gjøre den mer resultatorientert? Statsråd Kristiansen Tvinnereim. President, utviklingspolitikken er heldigvis et felt hvor det er relativt stor enighet om både retning, men ikke minst om målet om størst mulig effekt og resultater gjennom investerte midler. Og det vil si at både kvalitetskriterier og mye av retningen innen bistanden vil ligge fast. Regjeringen er tydelig på at vi ønsker å være en forutsigbar partner. Det innebærer også hvilke kvalitetsmekanismer som ligger til grunn. Men evalueringer av skiftende regjeringer har jo også vist at det er utfordringer ved alle kanaler av bistanden. Det vi vet er at bruken av multilaterale kanaler, inkludert fond, økte betraktelig under forrige regjering. Derfor er det viktig å gjennomføre den gjennomgangen som forrige regjering selv varslet. Skau.
Takk, president. I Hurdalsplattformen fremheves en rekke områder innen utviklingspolitikken. Klima, matsikkerhet, økonomisk ulikhet, kvinners rett til selvbestemmelse og så videre. Under det siste så ligger altså det med nødhjelp på helse, så ligger det også bekjempelse av smittsomme sykdommer. Og dette er meget viktige og sentrale satsningsområder. Det jeg savner, president, er imidlertid tiltak som fører til varig vekst i utviklingsland. Da tenker jeg på landets egen ressursmobilisering, handel, utdanning, næringsfrem i landene som mottar norsk hjelp, som handler om systemet, ikke enkeltprosjektene, men som gir varige løsninger. Og det var det også statsråden var inne på i sitt tidligere svar, nemlig opptatt av å se på effektdelen av tiltakene. Hvorfor er ikke disse langsiktige strukturmålsettingene på regjeringens dagsorden? Statsråd Kristiansen Tvinnereim. President, Hurdalserklæringen til den nye regjeringen slår fast at utviklingspolitikken skal bidra til samfunnsendring. Vi skal kraftsamle innsatsen der hvor vi mener vi kan gjøre en størst forskjell som et relativt lite land, og fokusere på noen områder der vi vet at vi kan skape endring på konkrete bærekraftsmål, som igjen kan skape ringvirkninger på andre områder. Vi slår også fast at vi ønsker et bevisst valg av partner og kanaler for bistanden, for det er ingen entydige svar på hva som er mest effektivt. Nå er det heller ikke sånn, president, at alle gode hensikter nevnes i en regjeringsplattform. Mye av den gode norske bistanden og utviklingspolitikken ligger fast gjennom endrede regjeringer, men vi har varslet en tydelig satsing og målrettet retning gjennom Hurdalserklæringen.